That's good. Nei, problemet her, som olympisk komité, så må vi ha to ting vi skal ha gjort i dag. Vi har ikke fått gjort en skitt på møtet til nå. Vi må bli ferdig for det for sent. Ja. Altså, vi må ha et eller annet sånn der åpningsgreier som åpner lekene. Av begynnelsen, ja. Ja, helt i begynnelsen der åpningen som regel er. Det er noe som blir folk lenger merke til. Hva kan det være for noe? Vi må finne ut dette her. Noe som... Kulestad? Nei, vi kan ikke. Vi må ha noe sånn som folk lenger merke til. Vi må ha en slags... Ja! Vi bruker fakler! Fakler i åpningen! Det er vel en lys noe som brenner! Ja, vel, det tar vi! Men da har vi åpningen. Så mangler vi til slutt en ting til, og vi må ha noe sånn symbol eller et merke som folk vet som vi kan bruke i alle år. Ja, noen trekant. Ja, det er forstått deg. Vi må ha noe som er sånn merke. Og det må vi klikke opp i dag. Hva gjør vi? Nå svarer du forstått. Nei. Nei. Nei, det orker vi. Ok, gutter. Hva er det i morgen? Enig med deg. Vi kutter dette møtet, det finner vi ut i morgen, det. Det siste jeg merker, jeg gjør ikke. Skål og gutter, takk for å møte i dag. Der er hun!